Pål Strand og venstre beinet hans. Her på høyre siden av målet, frisparket. Og Gjøvik med samtlige i forsvar. Kommer Pål Strand, og det blir! For Gjøvik her på en 30 meter. Det er frisparket. Skal vi se da, 25-26 minutter er passert. Vi leder 2-0 over Gjøvik. Da er det Pål Strand som skal prøve seg igjen da. Rett på